Vi må få laget noe mat igjen, vel? Lage noe kjempeenkelt. I dag hadde jeg faktisk tenkt å ikke ha noe oppskrift, så i dag tar vi det helt fra huet, så vi får se hvordan det ser ut under etterpå. Men vi skal lage noe så enkelt som en pølsegrateng. Pølsegrateng er i grunn veldig enkelt. Det er en hvit saus, en bechamel, med kanskje litt muskatnøtt i. Kan du egentlig gjøre hva du vil. Det er kjøttpølser, makaroni, litt panko og ost på toppen. Og så hadde jeg noen sånne vårløker fra forrige gang jeg laget mat. Så de puttet jeg oppi sausen eller et eller annet underveis. Eller oppå, eller noe fint. Det er i hvert fall veldig enkelt, og sausen er jo da en bechamel, det har vi sett før, har vi ikke det? Heter det bechamel eller en bechamel? Det kommer sikkert an på hvor det kommer fra. Smør, mel, melk. Kliner vi til, jeg vet ikke helt hvor jeg skal begynne, siden ikke jeg har noen oppskrift. Hva skal jeg begynne med? I hvert fall ikke med makaronien, for den tar 2 minutter. Så da begynner jeg med den hvitsausen, ja. Og det jeg gjør nå, sånn ut ifra god gammel vane, holdt jeg på å si, ut ifra å ha gjort det her mange ganger før, så tar jeg 55 gram av hver. 55 gram mel og 55 gram smør. Og så begynner jeg med en halv liter melk, så ser vi hvor mye det blir. Kan det bli alt for mye, men det ordner vi underveis. Så smelter vi bare smøret ned. Og så, når smøret er smeltet ned, så lar vi det slutte å skumme før vi tar i melet. Rører ut, lar det få lov til å stå litt grann, så vi får ut melsmaken. Og så sper vi opp med melk til vi har den tykkelsen vi vil ha. Og nå vil jeg ha en ganske tjukk, nå vil jeg ikke ha en tynn saus, nå vil jeg ha en tjukk greie som på en måte makaronien kan på en måte ligge nesten suspended i. Heter det, tror jeg? Gjør nok ikke det. Jeg begynner å røre. Som vanlig. Og nå bruker jeg en pakke med kjøttpølser, så jeg regner med at det er sånn cirka til 3-4 personer. Noe sånt. Ja, altså, det sa jeg jo ikke. Så skal vi alt sammen opp i et ildfast form og inn i ovnen på ca. 220 grader. Og siden vi skal ha en hvit saus, så skal vi ikke ha noe bruning her, da. Bare så det er sagt. Så lar vi det stå litt grann. Så jeg tror en halv liter melk, men det ser vi jo grådig underveis her. Og her sper vi bare litt og litt. Så lar vi det så klart koke opp mellom hver gang vi sper ut. Det her kjenner jeg kommer til å trenge mer melk enn det vi har i nå, for nå er den på vei til å tykne, men den har liksom ikke koket ordentlig enda. Ja, det her blir tjukt. Kokeren. Det gjør oss på en halv liter. Ja, det ser faktisk helt perfekt ut. Da er det veldig lett å huske, vet du. 5-5-5. 50 gram smør, 50 gram mel, 5 dl væske. Kanskje litt tjukk. Ja, jeg lar den være litt sånn nå, ja, så ser vi hva vi gjør med nettet på. Setter den varmen, for det her, skal jeg love deg, brenner seg og koker over og tjo og hei. Men det jeg vet vi trenger salt inn
Hvor mye? Umulig å si, men de her sausene trenger ofte litt mer salt enn en tror. Så litt pepper. Sånn. Ja, vi får se om vi skal ha en liten skvett til der. Og så skjærer vi pølsene. Og de vil jeg bare ha i skiver nå. Og så selvfølgelig, hvis du har lyst til å lage fiskegrateng, så er vi jo svært nære da. Det er jo bare å ta fisk opp i den hvite sausen i stedet for pølsene. Og droppe osten på toppen. Så jeg tar i litt mer melk. Nå hadde jeg litt mer mel også i, så jeg tenker det blir... Jeg tenker 5-5-5 blir riktig. Så. Og den er jo bare å spe ut underveis. Kila mer i magen enn det gjorde vondt i fingeren. Helvete. Skarpe kniver. Sånn. Oi, sånn. Og så har jeg lyst til å steke pølsene litt først. Så det blir litt god smak i de. Så har vi jo gått inn på en fløtegrøt her, bare så vi vet det. Mens jeg venter da, så kan jeg skjære vårløken. Sånn. Så tar jeg litt muskatnøtt i. Sausen. Og så må vi smake den som vi smaker den til. Litt mer salt. Så har jeg en sånn ildfast form som jeg tror passer. Jeg vet selvfølgelig ingen verdens tingen. Jeg tar en bare sjanse her. Oppi her kan du selvfølgelig ha hva du vil da. Hva du vil. Nå kjører vi makaroni. Bitte litt andre ting så er den der. Sånn. Whee! Og det her skal ikke koke lenge. Det skal koke i, jeg tror det er 2 til 3 minutter, og siden det skal inn i ovnen, så må jeg ta det litt før. Tenker jeg. Finne fram osten da. Og her trenger jeg ikke så mye ost altså. Jeg skal bare ha et tynt lag oppå, bare så det blir fin farge. Her tar jeg de. Her har de stått i 2 minutter, 1,5 til 2 minutter. Jeg er faktisk litt usikker på hvordan jeg skal gjøre det nå, men jeg skal blande alt i kjelen. Ja.
Jeg blander alt i kjelen. Begynner vi der, ser vi hvordan det ser ut. Da har vi en sleiv. Sånn, litt vårløk oppi, sparer litt grann som jeg har på toppen etterpå, så blir det fint. Sånn. Ja, det her har ikke vondt av litt mer saus, tror jeg. Sånn, og så justerer jeg det når jeg får oppi, kanskje heller på litt ekstra. Skal vi se, sånn. Så var ingenting en mengde og sånn, men vi tar en sjans. Det var ingen som så noe. Ja. Skal vi se. Jeg har flyttet den litt vekk, så ikke den blåser rett oppi der. Begynner vi å se noe igjen. Se der da. Sånn. Om jeg så skal si det selv, så passet den jævlig godt oppi den formen. Skal vi se, da kan vi like gjerne ta resten av sausen, tror jeg. Tikk og oppskrift, så er det her helt sinnssykt. Fy fader, rullan. Sånn. Så vi har panko på. Det er jo for å få det ordentlig sprøtt. Panko, griljemel, strøbrød, strøkavring, ja, noe sånt. Sånn. Litt ost oppå. Fytte rakkeren der. Det ser jo helt magisk ut. Og alle er med på lett det her nå, ikke sant? Det er ikke noe unnskyld noen. Nei, for det er ferdig. Men her kan du jo bruke fisk. Du kan bruke hva du vil i her da. Det er jo fordelen. Sånn. Inn i ovnen. 220, 250 et eller annet sted. Alt er jo i utgangspunktet etbart sånn som det er nå, så nå vil vi bare ha smeltet osten. Kjører vi på. Hurra! Da er det bare å få den ut av ovnen og se hvordan den ble. Jeg må ha griteklut her. Hvor er griteklutene? Er det ikke vask, de? Det er bare en der. Da fant jeg en gryteklut og et håndkle. Lykke til. Ønsk meg lykke til, alle sammen. Vi får se hvordan det går. Å, fy fader! Sjekk den da. Og da er det bare det vanskeligste som gjenstår. Og det er å vente 10 minutter til det her har satt seg. Og så hør hvor varmt det er. Det er varmt, ja. Ja, da venter vi 10 minutter da, så kliner vi til igjen. Da sier vi det har gått 10 minutter. Skal vi se.
greier jeg å få det her oppå, tror du? Den prøver da. Sånn. Oi. Sånn, og så litt sånn oppå. Da er det bare å glede seg. Det gjør i hvert fall jeg. Vær så god, Hege.